Velkommen tilbake igjen. Det tid for deng, og når sesongavslutningen til Norges Wrestlingforbund står for døren, så skal vi i dag rette fokus på den kommende generasjonen av norske wrestlere. Ungt blod den 8. juni i Trikalen på Kjelsås i Oslo vil markere sesongavslutningen før sommeren og byr på en turnering for unge wrestlere maks 25 år gamle. Det å debutere som wrestler i Norges Wrestlingforbund er ofte begynnelsen på noe stort, og lar elevene fra wrestlingskolen få teste seg i en ekte kamp, foran publikum og gjerne mot en etablert og velkjent wrestler. Ingen er mer etablert enn Erik Isaksen, selve ikonet på norsk wrestling. Fra Norges Wrestlingsforbunds oppstart den 4. juli 2001 og til i dag, så har han holdt utallige utenlandske og samtlige norske mestertitler. Den siste fikk han i januar i år sammen med Daniel Sebastian, da de sammen ble norgesmestre i tag team. Nå har han utlyst en åpen invitasjon til alle som ikke har fått æren av å møte ham i ringen enda. Han kaller segmentet «Hvem kan slå ikonet?» Og i dag så skal jeg skjemme deg bort med hele to kamper der ferske wrestlere får prøve å slå ikonet. Endelig skal dere få se den dere har kommet for å se. Nemlig den levende ikonet, legenden, skaperen av norsk wrestling. Hvis det ikke hadde vært for meg, så hadde det ikke vært noen norsk wrestling i det hele tatt. I det siste så har jeg begynt å tenke på alle titlene jeg har hatt. Jeg har vært mester i internasjonale forbund, vært interkontinentalmester, mester i Finland, Danmark, europamester, verdensmester, det meste av mester. Jeg er supermester! Og etter mange forsøk, fant jeg enda en tag team partner som jeg kunne vinne NM i tag team med, nemlig Daniel Sebastian, i selve idolet i norsk wrestling. Norges mester i tag team wrestling 2013, det er meg! Og det fortjener en stor applaus! Ikke bare det! Jeg har ikke med meg noen belte i dag. Jeg klarer nemlig å ha bukse på meg uten å ha belte. Mesterbelten betyr ikke alt. Jeg har vært norgesmester to ganger uten å ha tapt titlen i en vanlig kamp. Og det er faktum. Hva mer er det jeg kan gjøre? Jeg har vunnet over alle som er å vinne over i norsk wrestling. Og derfor så stiller jeg en utfordring til den nye wrestleren. Jeg er den levende legenden. Er det noen nye wrestlere som klarer å utfordre meg og vinne over meg? Nei, jeg tviler på det. Men jeg ser i hvert fall en utfordring i dag. Hvem kan slå ikonet? Svaret vet dere. Det er ingen. Men personen som eventuelt tør å komme ut der i dag, han skal i alle fall ha for forsøket. Det var alt jeg hadde å si, og da er det bare å vente og se. Kommer det noen utfordring? Kommer det noen utfordrer? Er det noen større Hva er dette for noe? Hæ? Ja.
Erik. Etter 41 sekunder på så er det rekord selv til Isaksen. Yeah.
Sjanse i Ungt Blod-turneringen, men ringreven Isaksen er en hard nøtt å knekke. Hverken Isaksen eller selvtilliten hans lar seg rokke betydelig av utfordringene han møter. Ja.
Episode får du se en kamp med en av favorittene i Ungblå-turneringen som skjer i Oslo 8. juni. Sjekk ut wrestling.no hver torsdag, hvor det tid for deng.